Anvendt statistikk. Vi skal nå fortsette med kapittel 4 og diskre stokastiske fordelinger. Og vi skal nå se på Bernoulli-fordelinger, og spesielt skal vi se på sannsynlighetsmodellen for Bernoulli-fordelinger. Så Bernoulli-fordelinger, der skal vi først se på sannsynlighetsmodellen som beskriver en Bernoulli-fordeling, og fordelinger som er assosiert med den sannsynlighetsmodellen. En sannsynlighetsmodell og stokastisk variabel, det er det vi skal prøve å se på nå, og se hvordan stokastisk variabel som beskriver et Bernoulli-forsøk, og hva et Bernoulli-forsøk er. Og vi starter med å skrive eksperimentet, og det er et eksperiment der vi kun har to utfall. For eksempel ja eller nei, tap eller vinn, suksess eller fiasko. Så hvis vi bare har to utfall, da er det et Bernoulli-eksperiment som vi snakker om. Utfallsrommet er da, omega er da S for suksess eller F for fiasko, altså det er bare de to mulighetene vi har, og vi betegner dem med S og F. Sannsynlighetsloven assosiert med det utfallsrommet er da at sannsynligheten for suksess kaller vi da bare P uten noe som helst indeks, og det er da suksessannsynligheten, eller vinnersannsynligheten om du vil. P med F, det er da sannsynligheten assosiert med utfallet F da, fiasko, er da i dette tilfellet 1 minus P. Et par kommentarer. Aller først, husk også at til et hvert utfall i utfallsrommet så assosierer vi en sannsynlighet. Så utfallet S er da assosiert med sannsynligheten P, og utfallet F er da assosiert med sannsynligheten 1 minus P. Så i tillegg ser vi at siden vi har bare to utfall, så må både P av S pluss P av F, altså det må summeres opp til 1. Og da vet vi at den der, det er jo bare en naken P, uten som helst noe indeks her nå, pluss da den her har da sannsynligheten 1 minus P, 1 minus P, sånn som dette her. Og da ser vi at den minus P der og P der strykes, og da får vi at det her ligger 1, sånn som det skal være for en gyldig sannsynlighetsfordeling. Så da ser vi at det her er jo per konstruksjon normerbart da, når vi velger den her 1 minus P. Den stokastiske variabelen assosiert med det, for den sannsynlighetsmodellen her, er da at X, når vi har da suksess, assosierer vi med tallet 1, og X når vi har inputen da fiasko, eller utfallet F, assosierer vi da med 0. Så på den måten ser vi at det ene utfallet i utfallsrommet tilordner den stokastiske variabelen, tallet 1, og det andre utfallet i utfallsrommet så tilordner, eller mapper da, den stokastiske variabelen til tallet 0. La oss si litt mer om dette her. Altså, utfallet S det ser vi på som en suksess i en viss forstand. Utfallet F ser vi da på en fiasko, som en fiasko, beskriver det ved det. Og parameteren P det ser vi da på suksessannsynligheten, eller vinnersannsynligheten. Og den stokastiske variabelen X, den sier vi at den mapper eller tilordner suksess, altså ene utfall i utfallsrommet, med tallet 1. Husk på definisjonen vi hadde for en stokastisk variabel fra kapittel 3. Da sa vi det at en stokastisk variabel X, det tar altså utfallsrommet omega og mapper, det er den pilen der, inn til tallinja, eller den reelle aksen. Og det er nettopp det den gjør her. Den tar altså, hvis vi skriver opp her, utfallsrommet, det er jo da en suksess og en fiasko. Det tar altså en X-en her, i vårt tilfelle, den tar da altså en suksess og mapper det til et reelt tall R, i dette tilfellet 1. Og da ser vi at det er derfor vi har den
x av s lik 1 her nå, og tilsvarende har vi da for x av f det andre utfallet. Nemlig, da tar vi det andre utfallet i utfallsrommet, skal vi ta og skrive det opp igjen, så vi har det. Utfallsrommet var s og f. Da tar den stokastiske variabelen utfallsrommet, i dette tilfellet utfallet fiasko, og mapper det til et reelt tall, i dette tilfellet tallet 0. Og da ser vi at den litt abstrakte måten å definere stokastiske variabler på, som vi gjorde i kapittel 3, der ser vi at vi nå får bruk for det maskineriet som vi har gjort der, og vi kommer til å få bruk for det maskineriet senere også. Så husk det, det tar da som en input, en suksess eller fiasko, seier eller tap, ja eller nei, så lenge det har to utfall da, og mapper suksessen til tallet 1, og mapper fiasko til tallet 0. Ved gjennomføring av eksperimentet så betegnes det ofte som et Bernoulli-forsøk. Og det er et veldig grunnleggende forsøk, for dette er det første vi ser på nå. Så det er det enkleste av forsøkene vi ser på, og så skal vi se på litt mer kompliserte og sammensatte forsøk litt senere. Men det er viktig å forstå det grunnleggende, for forstår vi det, så det er enklere å forstå når vi setter byggeklossene oppå hverandre. Så bare la oss definere en enkel definisjon av Bernoulli-fordeling. Hvis E er eksperimentet som vi har beskrevet ovenfor, så er da X Bernoulli-fordelt med parameteren P. Altså, det her er en veldig sånn uformell måte å definere det på, og ikke teknisk måte å definere det på. Det er bare for å få litt feeling med hva et Bernoulli-forsøk er, og formalisere det litt. Da skriver vi ofte at den stokastiske variabelen S, altså en sånn bølge som dette der, er da Bernoulli-fordelt med BER og parameterne P. Husk det jeg har sagt tidligere også, at en stokastisk variabel er utstyrt med to ting, en verdi og en vekt. Altså en stokastisk variabel utstyrt med en verdi, og for vårt tilfelle så er også verdiene her nå, for den x-en vi ser på, så det er enten 0 eller 1. Og i tillegg så er det utstyrt med en vekt. Eller en fordeling da. Det betyr at til tallet 0, så er det da assosiert en tilhørende sannsynlighet for at det tallet inntreffer, og i vårt tilfelle så er det 1 minus p. Og det andre tallet er også assosiert med en sannsynlighet, og i dette tilfellet P, suksesssannsynligheten. Så da ser vi at enhver stokastisk variabel er da utstyrt med en verdi, i dette tilfellet 0 og 1, og tilhørende vekt, sannsynlighet for at den verdien inntreffer, altså 0 inntreffer med sannsynligheten 1 minus P, og tallet 1, suksess, inntreffer med sannsynligheten P. Verdi og vekt. La oss se nå på en setning på det vi kaller punktsannsynlighet, for dette er et diskret tilfelle som vi vet, og se på tilhørende forventningsverdi og varians for det tilfellet når vi ser på en stokastisk variabel som er Bernoulli-fordelt. Da er den gitt ved denne uttrykket, altså vekta er gitt ved et matematisk uttrykk, og vi skal ikke utlede det her i detalj, men vi skjønner at det her er riktig. Vi har bare se på noen grensetilfeller, og vi skal se på det ganske snart. Når vi har dette fordelingen, så er altså forventningen til en stokastisk variabel det samme som suksesssannsynligheten. Og akkurat den der, den ligningen her, skal vi faktisk utlede, for det er viktig å se hvordan vi kommer frem til det, og det er ganske kort utledning. Variansen til den er altså et mål på usikkerheten i et ved p ganger 1 minus p, og det skal vi også utlede, og det er bevis som kan være hensiktsmessig å kunne, fordi at det er sånn vi kommer til å gjøre det også i en del regnetekniske oppgaver, og det er ganske kort bevis, så la oss gå rett på sak. Bevis. Vi ser altså på punktsannsynligheten, og la oss starte med f av 0, for dette er 0 og 1 vi trenger, så la oss bare finne eksplisitte uttrykk for det her
utifra den fördelningen som vi hade på förra slide. Nämligen denna fördelning. Så vi tar den bara för gitt här nu. Och vi må egentligen utleda den, men vi tar den för gitt akkurat den utledningen här. Då ser du att ofta så skriver du också P av x lik 0 på den måten här. Det är alltså punktansynligheten för att den stokastiska variabeln x har värdien 0. Ja, men det är ju det samma som att sätta in 0 här för x. Jo, men då ser vi att det blir då x lik 0 där och x lik 0 där nu. Men då vet vi också att, husk på det, att p i nullte, det är alltid lik 1, uansett vad p är för något, så är då detta lik 1. Och så den här blir då bara 1, och det som överlever då är denna. Och husk på det att 1 minus p uppe i 1 minus 0 är det samma som 1 minus p i första, och det är bara 1 minus p, sånt som detta här. Med andra ord, då är det bara denna här som överlever och får 1 minus p sånt som detta. Vi trenger den där när vi ska utleda förväntningarna. Det är grunden till att vi gör detta mellansteget här. I tillägg så trenger f av 1, och när vi har den så har vi allt vi trenger och vi är nästan i mål. Då ser vi att det är det som punktansynligheten för att den stokastiska variabeln x har värdien 1. Så då igen då brukar vi det resultatet som vi hade här nu, men får det tillfällen att x lik 1. X lik 1 och x lik 1. Så då satte vi det in på grund av x lik 1 där. Och då får vi att x är 1 där. Och vi satt att x är 1 där nu. Då ser dere att det röda uttrycket här nu blir nog 1 minus p upphöjd i nullte. Och det är det samma som 1. Så nu är det bara den där som överlever. Med andra ord, då blir det bara p-en, sånn som denne. Så då har vi begge fördelningarna bara för x lik 0 och x lik 1, och då kan vi börja och regna ut förväntningsvärdet. Som är. Detta är då bokstavformeln för det diskreta tillfället av förväntning. Och det är sånt vi vill gärna att ni inte bara för att bevisa som vi inte ska ha så mycket av det, men sånt vi också ska göra när vi ska lösa uppgaven. Först bokstavformeln. Jo, men då måste vi summa i detta tillfälle från 0 till 1. För att vi vet ju det, att vi har utfallsrummet vårt, som är succé och fiasko. Och det är då associerat med talet succé är associerat med 1 och fiasko är associerat med talet 0. Så det är dem vi måste summera över, och därför så måste summen då gå från 0 till 1. Och så sätter vi in då, när x är lik 0 är nå gange p av x lik 0, och då ser vi att den försvinner ju, för att 0 gange efter denna är alltid 0, så sånt sett så hade vi egentligen inte trängt att räkna ut den där, men vi har den i vart fall. Och vi ser att den försvann här då, alltså det betyder att den blir 0, ger inte bidrag. Så är det den andra när x är lik 1, då ser vi att när x här är lik 1 så är det här värdi. Värdien är 1 och tillhörande vekta är p av x lik 1, som vi har då funnit ut var lille p. Så det här blir då bara denna som överlever, för den blir borte. P av 1, ja men den fant vi ju ut här nu, var p av 1, var bara denna. Så då satte vi den in här och så är vi färdiga. Det är sånt också när vi ber om att vi ska regna ut förväntningsvärdet, att vi kommer till att önska att ni löser uppgaven först. Bokstavformel, ikke gå rett på tall og rett på sak, bare hold hestene litt, så setter vi inn de verdiene og de tallene vi trenger, og så gjør vi mellom regningene, og så kommer vi i mål. La oss gjenta den prosedyren når vi nå skal regne ut for variansen. Den er gitt ved følgende uttrykk, som vi vet da er den eksplisite uttrykket for variansen, i det tilfellet når vi har diskret tellbart til sannsynlighetsmodell. Och då ser vi att det här är då avvike i andra gånger vekta. Så det är värdi gånger vekt också här. Och lägg märke till det att vi fortsatt summerar från 0 till 1. Då tar vi då den första att den där är ju lik 0 i det första i den när vi tar denna. Och så vet vi från uppgiften föran och då ser att vi tränger resultatet från uppgiften här att förväntningen är ju p. Och det ska vi upphöja i andra, och därför så blir alltså hela denna här, hela den röda uttrycket här, det blir då denna. För det att x:en här är lik 0
Og p av x er da bare lille p. Og minus p opphøyd i andre, det er det samme som p i andre. For at minus ganger minus blir pluss. Så her er parentesene viktig. Så tar vi neste ledd. Det blir jo da er x'en lik 1. Og ganger tilhørende vekt fra x lik 1, men vekta for x lik 1 er jo lik p. Da er det litt algebra her nå, at vi må da bruke pil-metoden her nå, som vi lærte om i matta, eller NM kvadratsetningene, for å regne ut det der. Litt algebra, og det har jeg lyst til at dere skal gjøre selv. Og når vi gjør det, så får vi dette som svar. Og her er det 2-3 steg med mellomregninger. Med mellomregning. Og de har jeg ikke tatt her i videoen, men jeg vil gjerne at dere setter videoen på pause og prøver å ta disse stegene der selv. Det er veldig sunt å ha gjort det noen ganger i livet. Da har vi bevist at når vi har en Bernoulli-fordeling, så er forventningsverdien lille p, suksesssannsynligheten, og variansen er lik p1 minus p. La oss ta et eksempel med rulett. Så la oss spille rulett. Vi satser alt på rødt. Og for dem som ikke kjenner rulett, så er det at vi har 33 utfall. Så her ser dere hva en rulett er. Vi har da en kule som da går rundt her nå, og som stopper på en av disse feltene her nå. Rødt felt eller svart felt, eller det kan være også i nulleren her nå. Men det viktige for oss her er da at det er 33 utfall totalt. Hvis det kommer på null, som sa, da gir det grønt og gir alltid tap. Så hvis du kommer der, så gir det alltid tap. Hvis det kommer på en av partallene mellom 1 og 32, så er det svart, og det gir også tap. Så svart der gir tap. Hvis vi kommer på oddetallene mellom fra 1 til 32, da får vi gevinst, og det gir seier. Det betyr at da kommer vi på det røde der. Så det vi kan si her nå, er at vi har da totalt 33 utfall. Vi har her to muligheter. Enten så taper vi, eller så vinner vi. Det er ikke noen annen mulighet. Tap eller vinn, det er ingenting midt imellom. Så vi har 16 muligheter til seier. Heter for gevinst, altså vinn. Og vi har 17 muligheter for tap. Da tar vi første spørsmål. Hvilken fordeling har dette eksperimentet? Jo, da er løsningen følgende. Siden vi har kun to utfall, så har dette eksperimentet en Bernoulli-fordeling. Det er det hele. Da har vi begrunnet det. Og vi trenger ikke å skrive noe mer om dette, og legg merke til det, dette er en one-liner, det er bare en setning. Tenk ikke å gjøre noe mer utbrodering enn dette. Men på grunn av at vi har konkludert med dette, at fordelingen er Bernoulli-fordelt, da vet jo veldig mange ting, blant annet. At utifra dette her da, så vet vi at vi har en Bernoulli-fordeling, og da ser vi også at vi vet at dette er fordelingen, vi vet at dette er forventningen, og vi vet at dette er variansen. Så det er allerede fordi at vi har konkludert med dette i oppgave A, så vet vi nå at hele det læresetningen er, hele det teoremet er, det kan vi nå benytte oss av med å bare lene oss på begrunnelsen fra oppgave A. Og der ser dere hvorfor vi starter med en sånn oppgave, for vi trenger det her i de påfølgende oppgavene. Det er sånn oppgavene ofte er bygd opp, at de er koblet og avhengig av hverandre. Spørsmål B. Hva er vinnersannsynligheten P? Jo, da bruker vi jo det som vi får oppgitt i oppgaven. Dette var det som var oppgitt, det var 33 utfall her nå, og vi nevnte også at det var 16 vinnermuligheter. Og det er like stor sjans da for å komme på en av disse her 33 båsene i rulletten. Med andre ord, hva er da suksesssannsynligheten
16 delt på 30, delt på 33, altså litt under 50%. Så hva er da fordelingen til f av x? Vi skal da finne fordelingen til denne, og da kan vi finne det med den suksessansynligheten som vi hadde da på forrige slide. Løsning. Igjen så vet vi at siden vi har en Bernoulli-fordeling, så gjelder dette læresetningen, og da har vi at dette her er uttrykket for fordelingen. Ja, men da starter vi med å skrive opp den fordelingen her nå, så vi starter bare å skrive opp denne og sette den dit. Det er en veldig god start. Bokstavformel først, før vi begynner med tall. Men da vet vi jo, fra oppgaven foran, så vet vi at suksessannsynligheten var 16 33-deler, som vi tror det er 0,48, tror vi det. Altså det er litt under 50%. Det er litt større sjanse for å... Det er litt mindre sjanse for å vinne enn for å tape. Så da ser vi her at da setter vi inn for P inn dit nå, og vi setter inn for P inn der. Så nå kommer tallene i neste runde. Først bokstaven, så kommer tallene. Og da kan vi også regne ut da det røde uttrykket her. Det er da det samme som 17 33-deler. Så det er litt matematisk da, men vi kan da forenkle det og justere det litt. Da. Og da får vi at det er dette uttrykket som er da uttrykket i vårt tilfelle med vår suksessansynlighet, som er da fordelingen f av x. Så her kan vi da bare sette inn x lik 0 eller x lik 1 og regne ut om vi vil, men dette er det uttrykket som oppgaven da spurte om. Legg også merke til at 33 her, da ser vi at fordi at det står i x der og minus x der, så ser du at x-en, nei, 33-en står da alene, mens 16 og 17 har da en x og 1 minus x oppe i eksponentene. Tenk litt på det, hvorfor det blir akkurat sånn som det er, og spør gjerne om dere er usikre på hvorfor det blir akkurat sånn som dette der, men de matematiske detaljene der er sånn som vi ønsker at dere kun kan utifra mattekurset, så det er litt det matematiske nivået vi ønsker å forvente av dere når dere har det statistikkurset her. Selv om det ikke er et mattekurs, så er det den type algebra vi forventer at vi kan. Oppgave D. Hva er forventningsverdien e av x til den stokastiske variabelen x? Igjen, løsning. Og igjen, vi da bruker resultatet, for vi vet at det er Bernoulli-fordeling, og da er det bare å bruke den formelen der. Og vi ser at vi starter bare med å skrive opp denne bokstavformelen, og så bare bruker vi det resultatet vi hadde fra oppgave A, eller var det oppgave B, at suksessannsynligheten er 16 33-deler. Og vi er ferdige. Det er det som er fordelen med å gjøre det, men på en måte den matematiske måten å formulere det på, er det at da får vi formler, eksplisitte formler for forventning og varians. I motsetning til hvis vi har hatt for eksempel bare tall og hatt historiske data, som at vi har satt inn i definisjonen og regnet ut en sum steg for steg og satt inn i kalkulator, men her blir det ganske kort og elegant. Og sannsynligheten for det her er da 0,48, så er det da litt under en halv. Oppgave E. Hva er variansen til x? Så vi sier noe om usikkerheten da, sier noe om spredningen. Sier noe om altså hvor spredningen vi har sammenlignet med forventningen. Løsning. Igjen da, så ser vi at vi bruker bare den formelen her, for vi vet jo at x er Bernoulli-fordelt, og det husker vi skrev på den måten her, x er lik bare x. Så vi starter da bare med å skrive opp den formelen her, her nå, bokstavformelen først, så kommer tallene. Og da vet vi at den der var jo 16 33-deler, og den der er jo fortsatt 16 33-deler. Sett det her inn, og får dette som svar. Igjen. Så hvorfor blir det akkurat sånn som dette her? Den overgangen derifra og til dit kan dere gjerne gjøre selv litt på klart hvis dere er usikre. Det er veldig sunt å være helt sikker på hvordan vi kommer oss derifra til dit rent matematisk. Så kan vi også forenkle det her litt.
Og så får vi et tall da som er 0,2498. Bare et par ting. Dette er da det eksakte svaret for variansen i det tilfellet her. Så dette er eksakt. Her er altså bare et desimaltall med 4 desimaler. Desimaltall. Nå var det slik at oppgaven sa ikke eksplisitt om vi skulle skrive det her på eksakt form eller med desimalform, men det kan være veldig greit å på en måte gjøre det begge deler, sånn som dette her, fordi at det tallet her er litt vanskelig å forstå om det er stort eller lite, så det kan være greit å skrive det på desimalform, så vi har det litt feeling med størrelsen på det tallet der, for det er enklere å forstå desimaltall i en del sammenhenger sammenlignet med brøkker. La oss oppsummere det her med Bernoulli-fordeling. Vi har da en sannsynlighetsmodell som vi har beskrevet, og den inneholder tilhørende fordeling. En Bernoulli-fordeling som vi har sett på har kun to utfall. Den har utfallsrom er da suksess eller fiasko. Det har en suksesssannsynlighet, naken p, og det har en fiaskosannsynlighet 1 minus naken p, som er da per konstruksjon normert til 1. Den stokastiske variabelen tar da å mappe utfallet s inn på til tallet 1, og den stokastiske variabelen mapper utfallet f for fiasko til det reelle tallet 0. Så det her er altså en stokastisk variabel som mapper fra utfallsrommet og inn på den reelle aksen. For en Bernoulli-fordeling så har vi følgende eksplisitte matematiske uttrykk for fordelinga, følgende eksplisitte matematiske uttrykk for vekta. Da kan vi også vise ved litt regning at forventningsverdien til den stokastiske variabelen er bare p, suksesssannsynligheten. Og variansen til den stokastiske variabelen er 1 minus p, 1 ganger 1 minus p. Før vi avslutter denne videoen her, så har jeg lyst til å si at Bernoulli-fordelinga er det mest grunnleggende eksperimentet vi har. Og vi skal i neste video se på en litt utvidelse av dette her, for nå ser vi på ett eksperiment bare, der det er enten seier eller fiasko. Suksess eller fiasko, ja eller nei, tap eller vinn. Og vi kan se på sammensetningen av det her, og litt kombinasjoner av det, og gjøre litt utvidelse av dette. Men det viktige er å skjønne at dette her er det grunnleggende, og så skal vi gjøre litt mer kompliserte ting etter hvert.